og se. Oh, du får ikke noe hos meg her. Fors vekk. Det er sånn, de gikk jo ut efter oss. De skal jo bare ha mat. Ja. Ja. De er sultne, de, ja. Ja, han prøvde å lette i stedet med ispinnen, da. Det er litt oi, oi, oi. Ja, gud, for!